Ok, det vi har gjort nå, det er å kjøpe en overgang fra Sony NX til Canon. Vi bruker kit-lensa Canon EFS 18-55, en gammel plastikklinse. Er den bedre enn kit-lensa til Sony, tro? Vet ikke. Og i og med at den adapteren jeg har kjøpt, den er ikke med noe elektronikk, så det her er manuell fokus blitt. Vi prøver noen bilder med denne, vi. Her måtte jeg google litt. Nå har det seg sånn at den 18-55 mm jeg har puttet på A6600, den tror jeg ble lansert i 2003. Her fant jeg min gamle Nex 6-kamera. Og der er jo da kit-lensa. Den er også 16-50 og 18-55 på Canon. Så litt forskjell er det, men det er jo en kit-lense som er mye mindre. Det er litt mer pancake mode, og når du skal vi se om den funker, den gamle Nexen da. Åh, det tar tid å skru på kamera. Jesus. Jeg er litt buggete da. Tror jeg har fått litt støv på hjernen. Der kom den. Nå er den zoomet ut, og Canon zoomer jo på den måten, så det er ganske stor forskjell på de to. Overraskende nok så er Sonyen sin med stabilisering og power zoom lettere enn Canon. Men allikevel, det burde gå an å sammenligne om disse to billige, i hvert fall per i dag billige kit-lensene kan sammenlignes på noe som helst måte. Så jeg tar noen få bilder bare for å se. Altså begge er jo f3,5 til 5,6, så det burde være likt. Hvorfor gjør jeg dette? Vet ikke. Det er egentlig, det har jo ingenting for seg akkurat det her. Men jo, det har det på en måte, fordi det var bare noe ekstra gøy med å få en annen type linse på Sony-kamera. Det utfordrer meg nok på en helt annen måte. Og så skal det sies at den er såpass mye større enn kit-lensa til Sony, så det blir jo mye gøyere å zoome litt og kanskje... Men fokusringen er jo på tuppen da, så det... Ja, nei, vi prøver i hvert fall et par bilder med de to forskjellige kit-lensene. Vi prøver.
det var jo ikke noe særlig poeng i den testen i hele tatt. Det jeg har glemt at når Canon-linsa står på kameraene med denne overgangen, da får ikke jeg justert aperture. Bare lukkertid, og det vil si at når jeg zoomer med den, så blir vel da blenderåpninga det som på den zoom-rangen sikkert. Altså 3,5 på det minste og 6,3 på det meste. Og for det jeg tenkte med den testen her var å sette blenderåpninga på F8 og samme ISO alt mulig, ikke sant, på alle bildene, men det ble bare helt rot og tull. I tillegg så har jo ikke jeg brukt kitlinsa til Sony på en evighet, og den jo full av smuss og drit. Så, nei, samme det. Poenget mitt bare, det at det ikke mange hundrelappene for en overgang til Canon eller andre linsetyper for øvrig, men det blir manuell fokus på de linsene, og da ser det ut til at du ikke kan stille blenderåpning. Greit. Hvis man gidder å bruke noen tusenlapper på en slik overgang, så får du jo mulighet til å ha autofokus, og ikke minst når du ser på bildene på PC-en etterpå, hva slags innstillinger du har hatt, altså EXIF-data. Det ikke veldig mye av, og ikke minst man må sette kamera på at du kan release without lens, tror jeg det står på de fleste zonene. Nei, men uansett, Canon kit-lense, det har vært veldig moro. Jeg kommer nok ikke til å bruke den jækla mye mer enn det her, så den havner nok på Finn. Overgangen derimot vil jeg gjerne beholde, slik at jeg kan prøve andre litt sære, kule Canon-linser hvis jeg kommer over det. Og jeg har lyst til å skaffe noe sånt til Nikon og litt av hvert også, for da får man kanskje noen vintage-linser billig. Jeg tror vi sier det sånn med denne episoden her. Jeg likte mange av bildene, svart-hvitt-bildene og sånn, synes jeg var kult med Canon. Men bare for å ha det litt moro, for ca. 500 kroner, absolutt, kjør på!